Hallo alle sammen, Fika, heia, her, med Hexit, ikke Jogbox, men med Hexit, hvis du husker en intro-video jeg hadde veldig, for et veldig lite siden siden, så er dette Hexit, og det er det som vil ta over på Jogbox. Grunnen til det er grunnen av Jogbox er blitt veldig, veldig, veldig gammel i forhold til Minecraft-versjonen, altså. Den går på en Minecraft-versjon som kom ut for et år siden, til og med mer enn et år siden egentlig. Og da blir det litt dumt å spille på den versjonen når jeg kan spille Hexit, som er ikke akkurat som Jogbox, litt annerledes enn Jogbox, men også litt bedre enn Jogbox. For å være ærlig, så er dette her noe bedre enn Jogbox. Jeg skal ta litt av wool, sånn at jeg kan lage meg seng. Det er meget fint, men jeg tror kanskje at sola er gjennom midt på dagen. Jeg startet akkurat fra der jeg avsluttet denne intro-videoen, hvis dere husker det. Grunnen til at jeg valgte det var at det var flere som ville at jeg skulle... Ok, noen skrev begge, noen skrev Jogbox, men flesteparten skrev Hexit. Og det er rett og slett, jeg vil rett og slett gjøre Hexit, pluss at Jogbox var egentlig litt lett, fordi det var... Ikke noe sånn skummel fiende og sånt. Det var veldig lett å få tak i ting og sånt her. Nei, ikke her, men på Jogbox. Jeg vil bare si at sånn er det ikke med Hexit. Og det er fakta. Hexit er ikke like lett som Jogbox. Grunnen til at det ikke er like lett er på grunn av at Hexit har superfiender, rett og slett. Som jeg kaller det. What? Fikk ikke wooden? Wood! Ok, det ser ikke ut som jeg fikk wooden her. Oi, lag! Åh, det er bare wooden likevel. Åh, det var lag. Sorry for laggen, folkens. Det kan jeg ikke gjøre noe med. Du bare stjel her. Jeg tenkte, kanskje... jeg gjør det egentlig alltid litt fast. Satt opp en seng etter... For hvis det får plass til en seng her inne, så lager jeg en seng her. Jeg har også fått noen spørsmål. Vil det komme julkalender på Dimitri-kanalen? Akkurat nå... Så er det egentlig ikke planlagt en julkalender. Men... jeg vil si fortsatt at... Egentlig... Jeg skal... Prøv å få med en Dimitri på noe, hvis det ikke så kommer jeg kanskje til å gjøre det selv. Men jeg har faktisk funnet ut et lite annerledes julekalenderkonsept, er på grunn av... Alminnelige julekalenderer er veldig julestemning, men dette her er jo en spillkanal. Og ettersom... nå er det fakta at det har faktisk kommet ut nye generasjonskonsoler. Xbox One kom vel forrige uke. Jeg vet ikke om det kom forrige uke til Norge, men det kom i hvert fall forrige uke andre plasser, og PlayStation 4 kom i dag, i hvert fall til Norge, ja. Og det vet jeg, på grunn av jeg har allerede kjøpt meg en PlayStation 4, eller bestilt den faktisk i juli, og det er jeg veldig glad for, på grunn av altså, det er veldig vanskelig, det var veldig vanskelig å få tak i en PlayStation 4, spesielt her, siden jeg bor i Ålesund. Wow. Det ser ut som jeg ser et hus eller noe sånt. Men ja, det var spesielt vanskelig å få tak i en PlayStation 4. Vent, jeg skal bare sette opp en markør. Home. Dette her er annerledes med dette her nå. Her har man ikke sånn man kan sette opp koordinater sånn som man ser det ellers. Men man kan faktisk... Man får faktisk et eget map. På M her nå. Det er faktisk, en ting jeg ikke hadde i Jogbox, er at jeg ikke hadde det, og jeg må bare få lov å si at denne måten her nå er mye bedre. For da må man i hvert fall trykke på en knapp for å finne ut hvor det er. Men tilbake til Xbox, PlayStation, konsolkrigen. Ja, det var vanskelig å få tak i PlayStation 4, spesielt her jeg bor, men det er på grunn av at det var veldig mange som ville ha PlayStation 4, og det rett og slett ble faktisk så mange forhåndsbestillinger at i hvert fall den
butikken både jeg og han Svein har nærmest oss ikke hadde plass til alt faktisk. Det hadde faktisk ikke plass til alle bestillingene, men jeg og han bestilte såpass tydelig at vi fikk PlayStation 4 på åpningsdagen, det er jeg veldig fornøyd med. Senai, og jeg kan bare si, jeg har satt og spilt litt PlayStation 4 i dag. Jeg har spilt litt FIFA, jeg har kjøpt FIFA 14 til PlayStation 4. Og det var veldig, veldig bra grafikk på spillet, det må jeg få lov å si. Også så klart har jeg også kjøpt et av, wow, legg! Jeg har også kjøpt et av, eller jeg har kanskje kjøpt en favoritt, et av spillene i favorittserien til han, Dimitar er det vel å si. Jeg har kjøpt Assassin's Creed 4, det er mest på grunn av Assassin's Creed er egentlig, jeg synes det er en stilig serie. Og det også var et av spillene som gikk an å få tak i nå når PlayStation 4 kom, så var det to spill, et spukspill som ikke har noen historie, og så et spill som har historie. Det er egentlig, hver gang det kommer en ny konsol, så skal jeg være ærlig, det er det jeg liker når det kommer en ny konsol, så er det som regel. Jeg vil gjerne ha et spill der det ikke har så mye med historie, men har litt mer med oppgradering, eller litt mer å komme seg videre. For å være ærlig, og så liker jeg også å ha et spill som går ut på historie, der det er en historie i spillet for å få litt sånn her nå. Jeg vil bare si at grafikken er meget, meget bra på PlayStation 4. Nå har jeg spilt ikke noen av de spillene på noen andre konsoler, dessverre. Jeg spilte FIFA i fjor, og Assassin's Creed 3 i fjor på PlayStation 3. Og det var fjorårets spill, og jeg kan bare si at det er ufattelig stor forskjell mellom versjonene på de to spillene. Men tilbake til det jeg hadde tenkt å si om det godeste, hva er det, julkalender. Det jeg tenker faktisk kan være ganske stilig er at hvis jeg og Andemitar satt oss ned, lager en liste over de 24 beste spillene, altså de 24 beste spillene vi syns var best på den konsolgenerasjonen som slutter nå når det kommer PlayStation 4 og sånn, så klart jeg slutter ikke å lage spill på PlayStation 3 og Xbox 360. Spesielt ikke Xbox 360, på grunn av Microsoft har faktisk greid å gjort en god del feil, vil jeg si, når det kommer til Xbox One, er at de nesten ikke har oppgradert. Det har ikke oppgradert så mye egentlig på Xbox One. Så det er ikke stor forskjell mellom Xbox One og Xbox 360 faktisk. Jeg vet ikke det. Og det er fakta. De sa til og med selv en gang, altså hvis man ikke har lyst til å bruke mye penger og sånt, så kan folk bare kjøpe Xbox 360, nesten samme grafikken uansett. De sa faktisk det selv, og når de sier det selv, de skal liksom lage den neste spillgenerasjonskonsolen, og så har de nesten like bra grafikk. Begge spillene, så mener jeg at de har gjort en stor, stor tabbe. Det er min mening. Så jeg vil bare si, akkurat nå, hvis dere er virkelig sånn, det er spill og spilling som tels, da er PlayStation 4 den konsolen som er best å kjøpe, rett og slett på grunn av den er, har en litt annen ting å si. Her fant jeg litt sånn forskjellige ting her nå. Jeg vet nå snakker mye om Xbox 360 og PlayStation 4. Nei, Xbox One. Nei. Nei. Det var noe der nå. Jeg vet ikke. Mimic. Hva er det for noe? Wow. Ok. Men uansett, Xbox One har også noen gode features som ikke finnes på PlayStation 4, men det har ikke så veldig mye å si akkurat nå i begynnelsen av konsolkrigen. Det er på grunn av, de fikk noen titler i begynnelsen,
Oh wow. Hunted armor, ok. Det er veldig mye skumle ting her nå. What? Oh! Ok, jeg gikk inn i en liten plass. Men uansett, men ja, jeg skal prøve å få en limiter til å komme med på en liste der vi sier de 24 beste spillene som vi har spilt, eller som vi synes fortjener plassen på topp 24 med beste spill på Xbox 360 og PlayStation 3. Og jeg må faktisk også få lov å si her også, det er litt rart med ny konsol nå, faktisk. Jeg synes det, men jeg er også veldig fornøyd med grafikken på det. Gameplayet er veldig smooth, det vil si det går veldig perfekt egentlig. Jeg synes det egentlig det ikke er noe mangler i PlayStation 4 akkurat nå. Ikke så jeg legger merke til det egentlig. Når jeg mener mangler, så er det sånn, er det noe spill som kunne kommet, eller, Fabric Reality, Så hva er det? Takk for. Ok, jeg vet ikke helt hvor det er nå. Jeg prøver å finne det ut. Det ser ut som en helt annen plass, en helt annen verden i Minecraft akkurat nå. Wow. Ok, jeg går nå på, kanskje, det er det som er Fabric Reality. Ok, sant. Nå er det sant, virkelig sant. Jeg vet jeg snakker mye om konsolen nå i begynnelsen, nå begynner jeg å prate litt mer om gameplayet, men det er rett og slett på grunn av, jeg hadde lyst til å starte med å prate litt om konsolen, på grunn av, det er jo ny konsolkrig, og det er lenge siden det kom ut en ny konsol av disse her to, og så klart det finnes jo Wii U også, men jeg vil si altså, forskjellen mellom Wii og Wii U og disse Xbox One og PlayStation 4 er at Wii U er ikke så veldig på grafikk, det er ikke så veldig på hvor bra er selve spillet i forhold til andre ting. Og det har jeg ingenting imot. Jeg har ingenting imot hvor i all verden ble jeg nå da? Skal vi se. Ok, greit, det er fortsatt her. Vi gjør ikke så veldig mye om grafikk og sånt, men jeg vil bare si at vi har faktisk er kanskje, når det kommer til eksklusive titler, da er det vi og Wii U som har vært best på eksklusive titler, men det er på grunn av de har Zelda, de har Mario, og det finnes bare Zelda og Mario på Wii. Så det er også der da. Faktisk så tror jeg også at med hva de beste konsolene er, faktisk, akkurat nå så vil jeg faktisk si, altså, jeg har ikke spilt på Wii U, jeg har ikke satt så mye fra Wii U, men jeg vil faktisk tro kanskje at det er, at Wii U er også et bedre alternativ enn Xbox One, på grunn av Xbox One er også den dyreste, og da mener jeg dyreste konsolen som finnes akkurat nå. Og i forhold til at det er den dyreste, og den ikke er så veldig mye forbedret, så er det kanskje bedre å kjøpe noe annet. Men vi, for å være ærlig, jeg har faktisk ikke spilt så veldig mange Nintendo-spill. Jeg har aldri eid en Nintendo-konsol faktisk i hele mitt liv. Jeg vet det er ganske rart, jeg er veldig glad i spilling, men jeg har aldri eid en Nintendo, og jeg har aldri sagt det før. Jeg tenker meg altså, hvis det er noen gamere nå som har spilt på Nintendo, kommer helt sikkert å si FY DET! Men nei, jeg har faktisk aldri eid en Nintendo-maskin.
Jeg tenkte kanskje på å kjøpe egentlig den originale Wii-en, på grunn av Wii er faktisk et konsept som er litt for seg selv. Men nå har jeg snakket veldig mye konsoler. Det er sånn, sorry, det kom helt ny konsoler nå, og jeg er helt opptatt i konsolkrigen og kjøpt med ny konsoler, og da blir det veldig gira. Men med den ideen jeg har til julkalender, og har topp 24, skriv hva dere syns om det, gjerne, og så snakkes vi til neste gang. Nå har jeg suttet og bablet i nesten to Minecraft-dager. Så jeg håper dere likte dette her nå, at det startet med Hexit. Jeg fant en god del ting nå da, i hvert fall i begynnelsen. Og så har vi et sånt stort hus der nå. Jeg skal prøve å få tak i og lage litt sånn pickaxes og sånt. Og så har jeg veldig mange kjente bruks akkurat nå. Og så si hva dere vil at jeg skal gå etter, om jeg skal prøve å komme opp i tårnet først, eller om jeg skal prøve å få tak i gå inn i der først, eller om jeg skal gå og samle ressursene først, før jeg gjør noe av annet. Så til neste gang, Epic Apaya, som sitter fortsatt og babler, over og ut. Ha det!